Blir det mer stat og styring i næringspolitikken nå? Når denne regjeringen har økt eksport og grønt skifte som mål, hvor langt ned i detaljstyringen av bedriftene kommer de da til å gå, undrer Høyre. Og derfor har vi invitert næringsminister Jan Christian Vestre fra Arbeiderpartiet og Linda Helleland, ny næringspolitisk talsperson i Høyre, til debatt. Velkommen hit, Jan Christian Vestre. Tusen takk for det. Du har bakgrunn som ungdomspolitiker og rådgiver i Arbeiderpartiet, men har det siste 10 året først og fremst vært bedriftsleder i familiebedriften Vestre, som produserer utemøbler, og som har hatt eventyrlig eksportvekst, egentlig. Og jeg er litt nysgjerrig på hva du tar med deg derfra og inn i politikken. Hva har vært de viktigste politiske rammevilkårene for at de bedrift har gjort det bra? Ja, først og fremst så er det ganske bra å drive butikk i Norge. Det har det vært i lang tid, uavhengig av hvem som sitter i regjering. Men jeg mener at vi skal ha mye større ambisjonsnivå enn det vi har i dag. Vi må øke eksporten, vi må få opp de grønne fastlandsinvesteringene, vi må få flere mennesker i jobb, og vi må øke produktiviteten i hele økonomien. Og jeg håper jo at erfaring fra å ha vært i næringslivet kan bidra til at vi kan utvikle politikk som hjelper næringslivet. Mitt mål som næringsminister er at vi skal bidra til at bedriftene kan lykkes, men hovedregelen i Norge er fortsatt at det er private bedrifter som skaper jobbene. De må ha verktøyene for å få det til, og der er vi allerede nå i full gang med å trappe opp både ambisjonsnivå og tiltak for at flere skal kunne lykkes. Men for deg som bedriftsleder da, så har næringspolitikken fra Solberg-regjeringen fungert? Ja, som sagt, så er det jo ganske bra å drive næringsliv i Norge, nesten uansett hvem som styrer, men jeg synes jo ikke det er godt nok. Det skiftet vi skal igjennom nå det neste 10 året kommer til å kreve veldig mye av oss. Det byr på en del utfordringer, men det byr også på noen fantastiske muligheter og oppsider. Og hvis vi nå er flinke i Norge, bruker all den verdensledende kompetansen vi har, de utrolig flinke folka vi har, all den kreativiteten og skaperkraften som er i næringslivet, og staten stiller opp mer for at bedriftene skal lykkes, så kan vi jo skape mye flere verdier. Vi kan få mange flere jobb, og vi kan øke eksporten mye bedre. Løser vi også en del av klimakrisa der ute. Vi skal komme litt snart til framtidsvyene, men holde litt i din bakgrunn da. Du har opplyst til E24 at du har tatt utbytte for å betale formuesskatt. Hva viser det? Ja, det viser at familiebedriften går godt. Mange gjør det på den måten. Det er gjort mange utredninger av om formuesskatt er skadelig for norsk næringsliv. Daværende næringsminister Torbjørn Røe Isaksen bestilte sågar en slik utredning. Den kom jo til at formuesskatten ikke hindrer vekstskaping, jobbskaping, investeringer i familieeide selskaper. Så jeg tror ikke formuesskatten står i veien for at bedrifter kan investere. Men er ikke det penger i ditt tilfelle da, som kunne gjort mer nytte for seg om de leier bedrifter? Ja, men det kan du si om enhver skatt og avgift. Da kan man også si at hvis ikke det var selskapsskatt, så kunne alle pengene stå igjen, men da hadde vi heller ikke hatt en velferdsstat, så alle skatter og avgifter kan ha negative sideeffekter, men slik som vi har rigget oss i Norge nå, selv med en liten økning i formuesskatten, nå får vi jo se hvordan finansopplegget ser ut. Arbeiderpartiet har gått til valg på å øke formuesskatten med 0,25%. Da er vi tilbake til det beløpet, eller det nivået vi hadde i 2012. I 2012 var Norge på 6. plass i Europa i økonomisk vekst. I 2019, etter at forrige regjering kuttet milliarder i skatter, også til næringslivet, så hadde vekstraten i Norge falt helt i jumboplass. Så det er ikke en direkte sammenheng mellom formuesskatt og verdiskaping. Jeg tror vi bruker alt for mye tid til å diskutere en veldig liten del av det som er norsk næringslivs samlede rammevilkår. Skal vi nå gjøre noe som virkelig skaper arbeidsplasser, får opp eksporten, kutter utslipp og tar land i bruk, så er det ikke formuesskatten som er poenget. Da er det alle de andre virkemidlene vi skal bruke, og der kommer vi til å stille opp med en brei verktøykasse. Jeg skal for så vidt ta deg på ordet. Vi skal ikke diskutere mest formuesskatt. Vi skal diskutere videre litt statens rolle. Er det et mål for deg med mer statlig eierskap i Norge? Ikke nødvendigvis mer statlig eierskap, men bedre statlig eierskap. Og så er det jo en forskjell på oss, og det er at vi er villige til å bruke statens muskler mer, men det er jo over et bredt spekter av tiltak. Det kan være eierskap, det kan være låneordninger, det kan være garantiordninger, det kan være tilskuddsordninger, det kan være etterspørsel, det kan være offentlige anskaffelser på 500-600 milliarder i året. Nå er vi på vei rundt, vi skal besøke over 100 bedrifter før jul og få deres innspill. Men på dette med eierskapet da, det står at det statlige eierskapet skal
skal forsterkes. Hva betyr det da? Eierskapet skal forsterkes. Vi er nå i gang med en ny eierskapsmelding. Der ser vi på hvordan vi kan forbedre eierskapet. Vi ser på den samlede effekten av eierskapet. Noen selskaper eier vi for å få størst mulig avkastning tilbake til fellesskapet. Andre selskaper har vi eierinteresser i fordi vi vil sikre viktige nøkkelfunksjoner, kompetansemiljøer i Norge. Og vi vil også se på hvordan vi kan bruke eierskapet mer aktivt for å bidra til å akselerere det grønne skiftet, skape flere grønne arbeidsplasser. Men jeg vil bare si at vi har et pragmatisk syn på dette. Det betyr at vi vil gjøre det som fungerer best. Hovedregelen i Norge er privat kapital, men hvis vi kan bidra gjennom også det statlige eierskapet til at flere kan lykkes, og at det betyr at vi totalt sett ender opp med et noe høyere statlig eierskap dette tiåret, så skal vi heller ikke la være å gjøre det hvis det er det riktige å gjøre. Og dette gjør EU, dette gjør Kina, dette gjør USA. Dette er nå 2020-tallets næringspolitikk, der bedrifter og staten spiller med på lag. Linda Hofstad Helleland, ny næringspolitisk talsperson på Stortinget for Høyre. God morgen. God morgen, god morgen. Når det gjelder spørsmålet om hvor aktiv staten skal være, hva inntrykk får du av ny regjeringsplattform og det den nye ministeren sier her? Ja, først vil jeg benytte anledningen til å gratulere Vestre og med utnevnelsen og viktige oppgaver som står foran deg. Og jeg ønsker, og Høyre ønsker jo, å finne løsninger sammen med regjeringen og sammen med næringsministeren for å sikre de lønnsomme grønne jobbene videre og for å legge til rette for at norsk næringsliv også skal lykkes internasjonalt, men også lede an i det grønne skiftet. Og så på ditt spørsmål, som jeg sier at det er litt sånn vanskelig for oss å forstå når vi hører næringsministeren som legger an for så vidt en veldig sånn pragmatisk tone, så kan vi jo lese plattformen som om at det er en statliggjøring av hele norsk næringsliv. Man ønsker at staten skal i større grad gå inn med kapital. Man ønsker et sterkere statlig eierskap. Og så vet vi også at til syvende og sist så er det jo SV med press fra Rødt i Stortinget som kommer til å sitte med hånda på rattet og avgjøre hvordan næringspolitikken skal bli. Så vi sitter jo igjen med en del spørsmål, rett og slett, etter å ha lest Hurdalsplattformen. Hva innebærer for eksempel et eierskapsinstrument? Hva betyr det at man ønsker et sterkere statlig eierskap? Skal man da endre eierstyringen, prinsippene som vi i dag har for Ja, Vestre kan jo få svaret. Ja, jeg skal berolige deg med at det blir ingen statlig overtagelse av norsk næringsliv. Hurdal-plattformen slår veldig klart fast at hovedregelen i Norge er privat eierskap. Min jobb som næringsminister vil bli å utløse mest mulig privat kapital, mest mulig private investeringer, mest mulig private initiativ. Men det skiftet vi nå skal gjennom, Linda, som både du og jeg er veldig klar over det neste tiåret, kommer til å kreve mer enn det. Og der vet vi for eksempel at en del nye, grønne, revolusjonerende teknologier der Norge kan ta nærmest verdensherredømme. Det koster mye penger i starten. Det er vanskelig å komme i gang med de satsingene. Og da sier vi at hvis staten kan stille opp mer for å hjelpe disse eventyrene i gang, så skal vi gjøre det. Helleland, en mer aktiv stat er jo det han skisserer. Hva er problematisk med det? Nei, for det han sier her er jo vi helt enige i. Og det også du peker på av tiltak, at staten skal gå inn med lån, med garantier, med tilskudd, det har vi gjort gjennom 8 år, og det ønsker fortsatt Høyre å gjøre, og det er derfor vi har etablert Nysnø. Nå har vi fått på plass Grønn plattform, for vi er nødt til å få koblinger fra forskning og utvikling, kompetanse over til næringslivet, og det som vi er opptatt av i Høyre, det er jo at det er jo gründerne, entreprenørene, det er små og mellomstore bedrifter som norsk næringsliv stort sett består av, dem som er rundt i hele landet, det er jo dem som går foran i det grønne skiftet. Det er jo der innovasjonen foregår. Og hvis vi får en for sterk stat som legger en tung statlig hånd over norsk næringslivet, så vil jo det svekke deres muligheter til å vinne fram. Det er jo bedriftene våre og selskapene som leder an i det grønne skiftet, og så vil da Arbeiderpartiet at staten skal gå inn og i større grad bygge opp statlige selskaper, gå inn med statlig kapital, og hva betyr det for konkurranseforholdet for de mindre som ønsker å satse og investere. Men altså, det her er tung statlig hånd. Altså, det er liksom, med all respekt, men vi er ikke der. Jeg tror ikke disse skremmebildene kommer til å fungere, og næringslivet frykter det ikke. Jeg har hatt møte med NHO-sjefen og LO-sjefen som jo ber om en mer aktiv næringspolitikk. Bedriftene jeg møter, og jeg skal møte mange av dem før jul, 100 stykker, de sier vi vil spille mer på lag med staten. Vi skal skape jobbene, men vi trenger
det bedre rammevilkår, vi trenger at dere heier på oss, og vi trenger at dere tilrettelegger der hvor det er hull. Men la oss ta dette grønne for eksempel da. Det er flere planer på gang i Norge fra kommersielle aktører om å starte opp batteriproduksjon, for eksempel til elbiler. Regjeringsplattformen snakker om at staten gjennom Statkraft skal ha en aktiv rolle i dette. Et mulig statlig hydrogenselskap for å få fram utslippsvennlig hydrogen som drivstoff er et annet døme. Ser du noe utfordrende for konkurransesituasjonen hvis det blir staten sine egne selskap som blir lokomotiver på disse områdene? Vårt mål er å utløse mest mulig privatkapital, mest mulig private investeringer. De skattekronene vi bruker til investeringer, til tilskuddsordninger, til låneordninger, skal gi maksimal avkastning tilbake til fellesskapet og bidra til å oppnå samfunnspolitiske mål. Hvis markedet fikser dette alene, så vil det være mindre behov for at staten hjelper til. Jeg tror jo nå at det at vi sier at vi er villige til å bruke statens muskler mer aktivt, like mye vil inspirere og stimulere privatkapital til å gjøre det, rett og slett fordi at dette er teknologier som kommer til å bli veldig lønnsomme for Norge. Og hvis private ser at vi er villige til å stille opp dersom de ikke gjør det, så tror jeg det kan bidra til at de stiller opp med mer ressurser. Dersom de ikke gjør det, så er vi vil vi være med å bidra. Ja, for det du sier her også er jeg helt enig i, og det er da ikke jeg forstår helt forskjellen i plattformen og det som da er retorikken eller innpakningen, for denne regjeringen og Høyre har nå gjennom mange år gått inn og investert, og vi har hjulpet næringslivet i gang på hydrogen, CCS, havvind, sant, som norske stat har vært med en stor bidragsyter til batterifabrikkene som nå kommer. Nå har vi 5 stykker. Hva ønsker da Arbeiderpartiet å gjøre her når man sier at staten skal være tyngre inn? Skal man gå inn da med statlig kapital eller statlig eierskap i 1 av de 5 batterifabrikkene? Hvilke konsekvenser får det for de 4 andre? Hvilket signal gir vi til bedrifter, til investorer som ønsker å gå inn med privatkapital i Norge? For det er jo privatkapital vi først og fremst mangler i dette landet. Ja, det har jeg sagt noen ganger nå, og på en uke så kan jeg ikke si nøyaktig hvordan vi skal gjøre det. Jeg sier vi er villige til å stille opp med hele spekter av virkemidler. Skal vi se hva som gir mest effekt, hva vi kan gjøre hurtigst. Du nevnte flytende havvind. På 13 år har vi i Norge klart å bygge 12 flytende havvindmøller. Det blir ingen eksportgigantindustri av det sløvetempoet der. Vi må takte vesentlig opp. Så staten trengs? Staten trengs på en eller annen måte for å hjelpe dette i gang. Og hydrogen, det er superbra, men det ambisjonsnivået som ligger, de strategiene som er lagt, er ikke nok hvis vi mener at Norge kan bli en hydrogengigant i verden. Karbonfangst og lagring er det samme, og batterifabrikkjeder er det samme. Så Høyre-staten har vært for passiv da? Den har vært for passiv, og resultatene er for svake. Altså, folkens, vi investerte mer i norsk fastlandsindustri under finanskrisen i 2008 enn vi gjorde i 2019 før pandemien traff oss. Jeg har respekt for det Høyre gjorde 8-årig regjering, men det er da for Guds skyld ikke nok hvis vi skal ta Norge gjennom det grønne skiftet. Da må ambisjonsnivå opp, vi må stille opp mer, og da tror jeg ikke disse skremselsbildene av alt vi skal gjøre faktisk slår til, fordi næringslivet ser at vi trenger en annen næringspolitikk for å lykkes med dette. Høyre tegner foreløpig ingen skremselsbilder, fordi vi er veldig spørrende til rett og slett om det er da retorikk, eller om det er et reelt innhold, om det er mer en venstredreining i næringspolitikken. Og jeg er helt enig i ambisjonene dine på eksportsiden. Der skal vi bli mye bedre, og det er derfor også vi har satt ned et nytt eksportstrategiråd, hvor næringslivet er tungt inne. Det er derfor også vi har etablert eksportfinansiering i Norge. Men det som er den største muligheten vår for at norske bedrifter skal lykkes i utlandet, det er nemlig EØS-avtalen og at vi skal eksportere til vårt indre marked. Og det at man i hele tatt i plattformen sier at man skal... Nei, men det at dere nå skal utrede vårt forhold til EØS, det skaper et veldig feil signal til våre bedrifter rundt omkring til hele Norge. For reiser du rundt til bedrifter langs kysten eller innlandet. Spørsmålet er helt tydelig på det. Og derfor er jeg veldig overrasket, så Støre som Charles selv, han avfeier det totalt, for det å utrede EØS og vårt medlemskap der, det er det samme som han sa, det å utrede men et tredje ekteskap til kona sin, du utreder hvordan du kan gjøre på vegne av regjeringen for å avklare dette. Nå må du gi han tid til å svare. Vi har snakket om dette hele valgkampen, nå må vi komme oss litt videre. Det er ikke disse diskusjonene norsk næringsliv trenger for å lykkes. Nå er vi forbi det. Valget er avgjort, det ble et annet flertall. EØS-avtalen ligger fast, og det er sånn at man skal se på effekten av EØS-avtalen siste 10 år. Vi skal utnytte handlingsrommet bedre. Noe av det første jeg satte i gang da jeg kom til Næringsdepartementet på dag 1 er å spørre
spørre hvordan kan vi få maksimalt ut av EU sine ordninger, EU sine investeringsprogrammer, EU sine tilskuddsordninger på vegne av norsk næringsliv, sånn at vi kan bidra til at EU er med på å betale for det grønne skiftet. Der gjorde den forrige regjeringen veldig lite. Og så vil jeg bare si, går man tilbake fra 1990 og frem til nå og ser, så har det vært skapt langt flere private arbeidsplasser under arbeiderpartiledede regjeringer enn høyre regjeringer, så vi kan et og annet om å skape og dele i det norske sosialdemokratiet. Takk til Jan Christian Vestre, takk til Linda Helleland.